Hjertelig velkommen til Radio Nordre Media! Og i dag så er det en ny spesial, nemlig Mot i brøstet spesial, for jeg og Robin er veldig glad i Mot i brøstet, eller hva? Ja, det her en spesial som vi har hatt lyst til å gjøre i hvert fall over et år. Yes. Som har vært som vi nå endelig denne serien som har vært med å forme oss og utvikle oss og gjort at vi er blitt den vi er i dag. Ja. Jep, og da må vi bare si godt nyttår, Robin. Jo, godt nyttår. Det er jo min, det er årets første sending for meg. Jep, du var jo hjemme i Sveio først. Ja, jeg hadde en litt lengre juleferie enn andre. Jep. Hvor jeg bare var hos mine foreldre. Bare hjemme alene. Nei, ikke karantene akkurat nå. Nei, dessverre. Ja. Dette er den første casten nå, som vi har liksom der etter Norge har åpnet opp igjen. Ja. Vi spenner å se. Det er vår andre gjenåpning. Ja, men det har aldri vært så åpent som det er. Hvor lenge det går før vi går ned? Nei, men vi har faktisk aldri vært såpass åpent som vi er nå. Siden da de tok vekk isolasjonsplikten, den har aldri forsvunnet siden han kom. Så nei, det er sant. Det er ganske sykt. Og så til en så spesiell sending som dette her, så har jeg selvsagt Mot i brøstekoppen min, som jeg tenker å putte opp i. Jeg burde jo egentlig ha cola oppi. Ja, jeg har ikke noe kopp, dessverre. Jeg har bare det ungene i dag kaller databrus. Databrus, ja. Er det ikke voksen egentlig kaller det da? For at det er så jo, sykt. Jo, det blir sånn ironisk bruk, men jeg har hørt noe mye verre. Jeg husker ikke hvor det var, men det var en dame som spurte, ja, skal du ha en til sånn der, en databoks? Databoks. Ja, så det, ja. Ja, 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 og jeg har jo vært med og blitt intervjuet i TV-en for energidrikk, liksom, så jeg drikker jo bittelitt grann av databrus jeg går da. Ja. Tror du, hvis Mot i brøstet hadde blitt laget i dag, at Nils hadde heller drukket databrus enn... Det kan det. Det kan jo faktisk være. Ja. Vi må vel ha en eller annen sånn junkie i det greiene som vi prøvde å snakke om i natt. Ja. Ja, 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 ja. Vi har mange hemmelige prosjekter pågående. Det har vi. Og faktisk, det prosjektet her er et prosjekt jeg har satt og hatt i hovedet mitt i nå 10 år. Ja, det var et prosjekt. Jeg har hørt om det før, men jeg fikk høre litt mer om det. Men jeg fikk høre litt mer om det i går, eller i natta. Og da ble jeg skikkelig tent på ideen. Jep, for når det er natt, så blir jeg veldig kreativ. Da har jeg lyst til å gjøre alt mellom himmel og jord. Ja, jeg kjenner til det. Det var ofte at når jeg skrev... bøker som jeg har prøvd å sende inn til forlag, at de meste partene de beskrevet på kveld/natta. Det sånn skjer jo. Yes. Det er jo veldig sånn, ja, hva skal man si, spesielt program i dag. Det er det. Og da det første, det er en veldig kort hva skjer, så hvis det er noe spesielt man har lyst til å ta opp som man har gjort i det siste, så er det nå tida for det her. For det blir ikke hva skjer neste episode. Nei, hva skjer? Det har vel ikke skjedd så voldsomt mye i mitt liv de siste 2 månedene. Ja. Bortsett fra... Altså, vi kan snakke litt om det, fordi vi har ikke fått snakket om det siden det er min første sending. Bare kort, hva skjer? Jeg vil bare høre din mening om... hvordan nissene i bingen sluttet. Ja, det er jo såpass lenge siden. Ja. Ja. Jeg synes at det var liksom en litt herlig måte det ble
at det ble avsluttet på. Og det, Bent han endte jo opp med pengene selv om. Ja, men det liksom sånn, jeg satt og tenkte, ok, den som virkelig fortjener å vinne nå, det Tom. Ja. Han har blitt snytt to ganger. Det egentlig helt sykt. Og så blir han snytt en tredje gang. Ja, det faktisk ganske sykt. Så jeg ble litt skuffet, men han er kanskje litt, ikke, han er på en måte, han er litt farlig at det skal vinne på en måte, på grunn av at, ja, han er en veldig god person, men samtidig så har han liksom disse her problemene sine og sånt, og han har banket og pult litt rundt omkring, og ja. Så derfor tror jeg det er enkelte folk som, som ikke har taklet sitt, han er jo litt den typiske bølle samtidig. Ja. Nei, det var bare det jeg ville ta opp i hva skjer. Kanskje det året som de har en eller annen der han faktisk ikke tar å banke i stein. Ja, kanskje om, ja, 9 år nå, Espen, hvis du hører på. La Tom vinne sesong 4, please. Yep. I beg you. Yep. Kom med en sesong 4, please. Ja. Men det var litt sånn herlig med at liksom, ja, at Asbjørn tok og kjøpte bobilen til Bent og sånt. Ja. Det er liksom, men det var så bra at det her bare, ja, jeg pleier jo å komme rundt denne tida her og vinne. Ja. Bare, å, herregud. Sorry. Det er Asbjørn som har vunnet. Ja. Han har egentlig vunnet hvert år. Liksom, han har egentlig vunnet hvert år. Bare at det ene året så tok Bent pengene. Og andre året så bare liksom, da forsvant han jo da, men han, det var han som hadde vunnet da. Ja, så Asbjørn har egentlig vunnet 3 år på rad. Den skøyeren. Yes, den skøyeren. Men, hva har skjedd i ditt liv, så vi får kommet oss i gang med... Men jeg ble litt snytt for at Timothy røyk så fort. Ja, jeg synes det var greit, egentlig. Jeg visste jo, altså vi som hadde sett traileren visste jo at han skulle komme og introdusere Boys Voice. Ja. Så det måtte jo skje relativt fort. Ja. Men, ok. Hva som har... Jeg har spilt litt Sea of Thieves. Mhm. Har egentlig gjort noe særlig annet. Jeg, liksom, jeg har ikke et så jævla interessant liv. Nei. Sånn, rett og slett. Jeg prøver PC-en min til å funke. Den jeg går over og drev akkurat nå. Men jeg tror faktisk ikke at det er noe mer som er vits å ta opp. Nei. Mhm. Men da fikk vi liksom tømt oss litt for nissen der også. Ja. Så det var viktig. Veldig viktig. Jep. I desember så får vi ha liksom en skikkelig blå session om det. Ja, det skal vi ha. Fy faen. Jep. Og da første ting på programmet da, i spesialen, er hvordan kom vi over mot i brøstet? Yes. Vil du starte? Ja. Måten jeg kom over mot i brøstet, det var dette er liksom litt komisk på grunn av at... Blant annet husker jeg at broren min, han så mye opp mot i brøstet på rommet sitt. Og da var jeg med og så litt her og der. Og du vet at det var litt spennende. Og så en gang så var vi blant annet hos mormoren min i Kristiansand. Og da hadde jeg skjebnesforhengende valget. Siden ene broren min, han så opp mot i brøstet. Andre broren min, han så opp på Olsenbanden senior. Ja. Og da satte jeg meg ned med mot i brøstet og ble hektet på det. Mm. Så jeg ble hektet på mot i brøstet i Kristiansand. Ah. Det er litt stilig. Det er jeg nå. Jeg er akkurat nå. Eller, ja, ikke akkurat det, men i samme byen da. Akkurat i det huset der. Akkurat på det rommet der. Det har vært litt creepy. Det har vært litt creepy. Så jeg var jo med og så episoder her og der liksom og sånt. Mm-hmm. Og så etter hvert så tok jeg og lånt DVD, mot i brøstet DVD-en av broren min. Ja. Og ja, jeg så de til jeg sovna langt på natt flere vis av ganger. Jeg så de blant annet på PlayStation 2 og på Xboxen, liksom. Det vanlige, ja. Det som bare heter Xbox. Ja, den vanlige OG Xboxen, ja. Ja, det var før jeg hadde DVD-spiller, så spilte jeg på spillmaskinen.
Kjenner til den. Ja. Ah, good times, good times. Og det tok sin tid, men etter hvert så tok jeg jo så ting i kronologisk rekkefølge. Men jeg visste jo ikke helt hva som liksom var hva de liksom siden. Jeg husker ikke hvordan jeg klarte å vite hva som skulle spille av neste. For man hadde jo volum 1 og volum 2, og så var jo sedene markert liksom 1-8. Ja. På hver, så det var jo liksom, det var ikke veldig lett å liksom skjønne seg skikkelig på liksom. Nei, kanskje ikke. Jeg gikk jo, det var jo starten av barneskolen dette her. Ja. Veldig tidlig, og det var alle de voksne vitsene, de gikk jo over hovedet mitt. Ja. Og i senere tid så tok jeg jo endt opp med å se på Olsmann. Men det kunne like godt vært at det var Olsmann jeg hadde endt opp med å se og bli hektet på så tidlig. Ja. Men da var jeg liksom, da fikk jeg Olsmann-greiene litt etterpå der da. Ja, nice. Mm. Ja, med meg så er det sånn, jeg hadde en, jeg hadde den mot i brøst og Karl og K tusenårsfesten på VHS. Som barn, som jeg så utrolig mye på. Og så husker jeg at jeg var på besøk hos faren min, som jeg tror de nesten nettopp hadde flyttet til Molde. Så var vi innom postkontoret. For de som husker hva et postkontor er, så var liksom, der solgte de filmer. De hadde liksom en sånn, ja, reol, hvor de solgte filmer på posten. Og der så... Bokreol! Ja. Og der så solgte de liksom første boksen med mot i brøstet på. Og jeg husker at jeg sto og så lenge på den. Liksom, du vet hvordan du er som barn. Du tar den ned og så ser det sånn, wow, fint på den. For jeg så liksom, jeg kjente jo igjen de fra den VHS-en min. Og liksom Arve kjente jeg jo igjen ifra Olsenbanden. Og så spurte jeg pappa om ikke vi var så snill kunne kjøpe den. Og jeg fikk jo ja, og jeg omsider. Og så kjøpte vi den, og så derfra så ble jeg egentlig bare forelsket imot i brøstet. Jeg husker at det her var jo før det kom på Wikipedia. Så satt jeg liksom, og satt i DVD-en, og så skrev jeg av for hånd på A4-ark. Liksom, episode 1 på fremmelsen, episode 2, bla bla bla, episode 3, bla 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 bla. Så hadde jeg mange sånne A4-ark, så jeg kunne se hva episodene heter, og bla igjen. Om å finne de episodene jeg ville se på. Nice. Jeg husker at jeg var på Platekompaniet. Den gangen siden, jeg hadde jo lyst på egen mot i brøstet. Mhm. Det hadde vært liksom, det hadde vært en greie her for meg lenge. Og så fant jeg volym 1 på Platekompaniet. Ja. Og da var det liksom, det var jo litt finere utgave enn det de, siden de originale, det er jo der som det er kun 4 CD-er i. Det, ja, neste, altså liksom, hvis du prater så skal jeg hente de første boksene. Ja, siden jeg har sånn, ja, jeg har litt av vett altså, mot i brøstet liggende. Men jeg ser det du har der, siden vi har, det er det vi har selv også hjemme. Ja, for liksom, for de som ser det på stream, så de første utgavene kom med sånn tykk cover. For de som hadde Månetoppen og Blåfjell, så vet de hvilket sånn tykt cover jeg snakker om. Og hver av de hadde jo da 4 plater hver inni. Jep. Og de har, det er de jeg har liksom, i volym 1 og volym 2. Men så fant jeg at de hadde gitt en ny variant. Og det kan jeg ta, hvis du bare tar og snakker litt nå. Yes, jeg kan jo fortelle hvordan jeg fikk boks nummer 2. Boks nummer 2 var vi på et kjøpesenter, ikke om det var sånn Playcom eller et eller annet sånt butikk, men der hadde de boks 2, og den var veldig mye dyrere enn den første. Jeg tror boks 2 akkurat hadde kommet ut. Og jeg husker at jeg da som barn bare maste og maste og maste på pappa, sånn, vær så snill, kan vi ikke kjøpe boks 2? Jeg har boks 1.
De har boks 2 nå. Vær så snill, jeg skal vaske hele huset 17 ganger. Det var så trist at de ikke hadde dette her i volume 2 i tillegg. Men da var det liksom at der hadde de en ny... Ja, for det er de greiene med å ha, at man har det i en sånn stor samlingsgreie. Ja. Veldig flott. Men da hadde de denne her, der hele volum 1 er på en litt tunnere. Åja, sånn ja, ja. Og de hadde jo da en tilfellende i volum 2, men den hadde de ikke inne. Ja. Det var veldig heldig at de hadde ett eksemplar på platekompaniet. Så her også er det sånt, bare at her har man, kan man jo i tillegg blad. Åja, liksom, du hadde de sånn ja, ja. Ja, mens volum, siden, og så har jeg jo, volum 2, den er jo på den gamle måten. Så, ja, den som jeg viste på video. Og så, selvsagt, så har man jo den der jubileumsutgaven. Ja, den har jeg også. Ja, men den har jeg ikke åpnet. Nei, jeg har to utgaver. Jeg har en som har åpnet. Og så er det en som jeg kjøpte på grunn av at du kunne få signert Tore Ryen-bildet. Og da fikk du også med den nye Karl & Co-boksen. Ja. Og det var det, sånt jeg jo kjøpte, liksom, siden jeg har jo den nye Karl & Co-boksen og Tore Ryen-bildet og alt dette greiene her. Yes. Men det her, det har jeg faen ikke turt. Jeg har ikke lyst til å åpne den. Nei, derfor, jeg kommer ikke til å åpne min jubileumsboks 2. Jeg heller Karl & Co-boksen. De skal jeg spare til nye plass til den dagen jeg går bort. Nei, sånn... Hvis det blir helt krise, så må jeg jo liksom... Men jeg håper at jeg slipper det. Ja, same. Så liksom... Men jeg liker ikke hvordan scenen det ser ut på denne her. Nei, og det er mange som har klaget på boksdesignet på den der. At platen blir mer oppripet av den der. Derfor jeg har mine i en DVD-mappe. I stedet for. Altså, jeg kan hente de også i full fart, fordi så folk på video kan se hvordan de ser ut. Så på de andre gamle platene, så hadde du jo bildet av gjengen på. Ja. Mens her, så er de bare standard, sånn, med logoen 25 år, halvt hvit, halvt blå. Og så står det disk 1, sesong 1, episode 1-19. Disk 2, sesong 1, episode 10-13, sesong 2, episode 1, til bla bla bla. Ja. Det er triste saker. Ja. Og sånn er det på alle de nye platene. Og jeg har ikke åpnet Karl & Co, men jeg har hørt at det er basically det samme på Karl & Co. Da står liksom halvt hvit, halvt blå, Karl & Co., sesong 1, episode, bla bla bla. Ja, jeg har ikke åpnet Karl & Co. Men liksom, siden... Altså, fordi at jeg har TV2 Sumo, så liksom, jeg ser på Karl & Co mot brøstet der, så for øyeblikket bruker jeg ikke DVD-platene. Men man har ikke Sumo for alltid. Så da blir det gå over til plater igjen. Ja, det er synd at det er sånn. At man ikke bare, han hadde lagret digitalt på et eller annet vis. Ja. At man hadde fått med som en USB-pin som at bongen hadde liksom søtt på det. Ja. Sånt, eller at det hadde vært inne på Plex, eller jeg vet ikke. Tenk om de solgte sånn Tore Ryen harddisker, hvor du hadde mot i brøstet Karl & Co, Tusenårsfesten og Karl III. Ja. Det hadde vært helt sykt. Det hadde vært diggis. Det er sant. Og at de kanskje hadde, siden, blant annet, så har man jo, med dette her, meg og deg, vi har jo disse her lydhørgreiene. Det er at man kan høre på lydbøker, og alt mulig sånt. Og de er jo sånn at man kanskje distribuerer dette videre, på grunn av at inne i filene, så har de som at de kan spore tilbake på deg. Og det er jo helt genialt, så hvis jeg hadde gjort det da, med en digital versjon av Mot i brøstet, sånn som at hvis du liksom hadde lest det opp på Pirate Bay, sånn, så hadde jeg funnet at det var deg igjen. Det er jo sånn det burde vært. Hva skjedde med lyden din? Sorry, jeg hadde på mute fordi jeg er syk som vanlig. Men jeg er helt enig.
at en digital versjon hadde vært jævlig bra. Ja, det hadde vært dritfett. Og da kan vi vel egentlig bare ta og gå inn på neste ting på programmet, som er vårt første rym. Ja, vi har en del mot de brøste relaterte rymmen i dag. Yes. Ukens rym. Og den første ukens rym er da rett og slett mot i brøstet. Jep, så nå skal vi rett og slett rymme mot i brøstet. Rymme, mener jeg. Ja. Og rym, det går ut på at vi gir en karakter fra 1 til 10, pluss en liten anmeldelse. Yes. Og mot i brøstet, det er noe av det som har formet meg mest. Sånn som jeg er i dag. Det er liksom... Familien min vet ikke noen andre som er mer glad i mot i brøstet enn det jeg er. Mhm. Det er liksom... Det er det som har vært motor for meg i dag. At det liksom... Jeg så på det uansett liksom hva humør jeg var i. Jeg har sett på det 1 milliard ganger liksom. Ja, same. Jeg kan ta og si alle mulig. Jeg tar liksom mot i brøstet referanser. Sånt. Det ligger innskrapet i hjernebarken min. Det er en så stor del av min barndom. Og de DVD-ene, de har vært så sykt mye for meg. Det har så utrolig stor affeksjonsverdi. Så liksom, ja, man blir bare så glad av mot i brøstet. Så jeg kan ikke gi det av til den 10 av 10. Nei, det kommer ikke som noe sjokk. Og liksom, altså, det samme gjør det for meg. Mot i brøstet har vært utrolig viktig for meg. Altså det er sånn, jeg har jo de gamle mot i brøstet, jeg har de nye mot i brøstet, jeg har mot i brøstet ny i plast i samlingen min, jeg har mot i brøstet boken, jeg har to forskjellige mot i brøstet t-skjorter, og jeg har faktisk vurdert å ta en mot i brøstet tatovering. Det er så kult. Som jeg skal gjøre forhåpentligvis ganske snart, jeg må bare få snakket med tatovøren min. Mm. Og rett og slett, mot i brøstet har jeg også sett en trillion ganger. Som jeg har sagt, som barn så skrev jeg jo ned alle mot i brøstet episodene ned. Men jeg hadde også en liten notatbok der jeg skrev ned alle sangene til Nils. Det gjorde jeg også. Hvor jeg gikk rundt og så sang på de og hadde den i lomma med meg ganske mye. Det var sånn at jeg lærte meg sangene, ja. Det var at jeg skrev de ned. Ja, same. Så det er rett og slett, altså, ja... Mot i brøstet er rett og slett 100 av 10, hvis det hadde vært lov. Men det blir 10 av 10. Ja, og da kommer vi blankt på en 10 av 10 der. Yes. Og jeg har jo blant annet at du er en av mot i brøstet brettspillet. Ja, jeg vet. Det finnes jo 3 forskjellige. Jeg har så lyst på alle sammen, men det er jo blodpris på Finn, og det er jo en grunn til det. Det er jo... Ja, jeg var så heldig med at ja. Søskenbarnene mine, de hadde mot i brøstet brettspillet på hytta si. Åh. Og da var det liksom... så ga de det til meg. Du fikk det gratis? Ja. Åh, din heldige motherfucker! Det er liksom... Hvis det er noen der ute som har de 3 forskjellige brettspillene, kontakt meg eller Mathias. For vi er interessert i å få alle 3. Send fax. Send fax, Facebook, et eller annet. Bare søk på Robin Kjernsson eller Mathias Kolsrud også. Ja. Kontakt oss, please. Jep, og ja, de her sangene, der, hun elsa og hun senere som i dag stiftet bo, fant lykke mellom kalveruller og loff eller ost i kasse 2. Loff i kasse 2? Og loff i kasse 2, mens Elsa slo inn tomme suppe, ost og kaviar, og smilte til den senere som ble både varm og rar. Men da slo hun inn frykten, ja, det var det mest gjort. Han steiner ble så oppi, så han glemte seg helt bort. Han la seg over disken, og så visker han til hun, og aldri sett noen holde rundt en bannan sånn som du. Og det er liksom bare sånn at det er jo så utrolig dørt i sang at det er helt sykt. Ja. Og så liksom, i andre vers, så liksom, med loffen rett i kassa uten bærer på seg på, er jo liksom, det er jo et så utrolig bra sensuelt bilde, at det... Ja. Jeg tror det Ryen er et geni. Ja, han er faktisk et geni. Ja. Men det er liksom sånn, som person så virker han ikke som den mest spennende personen på en måte, men det er utrolig hvis han får opp i det hovedet hans. Den virker jo som en litt eldre, rolig herremann, ja. På en måte. Altså, jeg har jo snakket med Tore på telefon. Jeg sendte han e-post, og så ga han meg telefonnummeret, for han ville heller snakke over telefon.
I stedet for e-post frem og tilbake. Og det var en veldig koselig samtale jeg hadde med han. Jep. Jeg ble ringt opp av Tore Ryen en gang. Så, så jeg har telefonnummeret hans på telefonen her. Same. Men jeg kommer ikke til å gi det ut til noen som helst. Nei, ikke heller. Mm. Og så var jeg jo selv på 25-årsjubileum-showet, som han plutselig tok og dukket opp og sa, hei, hei, her er jeg. Ja, han jeg var også på det. Det der Nils Vogt møter Carl, men da var det ingen special guest, fordi jeg hadde jo premierebilletter, men det ble jo flyttet og utsatt og det, og jeg fikk litt senere enn premieren. Ja, men jeg så det, og det var jævlig bra. Ja, det er liksom... Ego skulle på det første showet, så ble det gjort om Nils Vogt møter Carl. Ja. Så det liksom, det var... Men det var stress. Da dro jeg til Oslo, liksom. Og jeg var av søskemannen mine, og så tok man så på Nils Vogt møter Carl. Det var liksom... Og det var så utrolig bra også, vet du. Men jeg fikk jo på en måte litt den der opplevelsen som det skulle være med det når Tore Ryen kom. Ja. Nei, jeg og en kompis tok jo toget tidlig på morgenen fra Bergen. Var på show, og så tok vi nattoget hjem. Nattoget? Nattoget hjem? Ja, nattoget. Ja, så... Det var heldigvis ingen... Så du altså, var i Bergen og så det? Nei, i Oslo. Ok. Fordi, altså liksom... Det med nattoget, vi hadde ikke sovekupé, så vi, det kom ingen kar inn og spurte om vi ville ha pølse. Mm. Heldigvis. Men det er liksom sånn... jeg trodde først at alle skulle, at alle fikk Tore, men liksom at det faktisk var det. Nei, dessverre. Altså, det var, vi fikk høre om at om det var kvelden før, eller noe sånt, så hadde Sven Nordin vært special guest. Oh, wow. Men vi hadde ingen special guest når, når vi var der. Tenk så kult. Sven Nordin hadde vært veldig kul special guest. Ja. Det var. Men, jeg var jo så det der, litt av et par teaterforestillingen som Sven Nordin og Nils Vogt spilte hovedrollen i. Mm. Og da fikk jeg møte de etter showet. Åh. Oh, jeg er så sjalu på den der. Shit i grisen. Og det... Så jeg møtte Carl og Nils. Og jeg fant jo ut at hun er ene som har, som jeg har jobbet veldig mye med på Haugesund Teater. Hun har vært instruktør på mange av forestillingene og forskjellig sånt. Det var jo hun som jobbet på der trening, liksom som spilte hun som jobbet på der treningsstudio i Ås Martin. Åja, oh, ja. Ja. Ja, det, jeg mener du har fortalt det. Ja, og det var liksom bare sånn når de gikk opp og vet, what? Så hun har jo jobbet med legendene. Ja. Hun har faen meg jobbet med legendene. Altså, det er liksom sånn... Altså, bank i bordet, liksom. Ja. Jeg gruer meg til den dagen hvor de går bort. Ja, det er liksom de to største legendene, eller det er tre veldig store jeg har liksom jobbet med, som jeg er veldig stolt av å jobbe med. Mm-hmm. Og det er Jørgen Langhelle. Ja. Og så er det Jon Eikemo. Ja. Og så er det Gudmund Groven. Gudmund Groven ja. Er jo han som spiller i Børning. Ja. Og på at det, både, jeg mener på at det, ja, siden Jørgen Langhelle, han gikk jo bort i fjor. Ja, ja. Og ja, Gudmund Groven gikk vel også bort i fjor. Ja, og om det var i desember, så gikk jo Liv Thorsen bort. Ja. Men så spiller Elna. Mhm. Så nå er det, det er jo bare Nils, Sven, Siv Anita og Hilde igjen. Ja, det er ganske sykt. Og så, altså, jeg gruer meg til den dagen, i hvert fall Nils og Sven går bort. Ja. Selv om det er forhåpentligvis, i hvert fall, 100 år til. Usannsynlig, men... Ja, det, ja, i alle fall så er det ganske mange år til Sven Nordin går bort, på grunn av at det liksom sånn... Ja, ja. Han begynner å bli litt eldre nå, men samtidig, han er startpensjonist, på en måte. Eller, men ja, han er enda aktiv. Ja. I blant annet farfar. Og den der Visting. Jeg har ikke sett noe på det. Nei, Visting har ikke jeg heller sett. Men jeg har sett reklamer for det. Mhm. Og da har vi jo videre vårt forhold til Mot i brøstet. Og det har vi jo
røpa litt allerede. Ja, vi har jo gått gjennom det egentlig ganske greit. Ja, altså, det betyr veldig mye for begge oss to. Det gjør det, og det tror jeg folk har skjønt. Og det er jo derfor vi har denne spesialen her. Mm. Det er jo for at det er liksom... Altså, hvis du opererer oss liksom sånn her... Altså, opererer hjernen vår, så sikkert 90% som mot i brøstet referanser og sånn. Ja, det er jo ikke liksom, langt ifra for å si sånn. Ja. Så du finner mye. Mm. Så det er jo, ja... Så liksom, for å si så hadde du plutselig sagt, nei, 8 av 10, det måtte bare, det liksom. Ja. Da tror jeg jeg måtte ha ringt legen, for da hadde du besvimt. Ja. Da hadde jeg døa. Ja. Da hadde jeg døa. Men noe jeg digger er at, det, blant annet, Level Up, de har jo ofte mot i brøstet referanser, og de tar ofte, siterer mot i brøstet. Ja. Og det er gøy. Jeg husker Carl, han la ut en YouTube-video for noen år siden, hvor han, lagde en sånn her spesialepisode av den første mot i brøst, han klippet inn morsomme ting. Blant annet at Henke Kolstad som spiller den pressen, liksom, står fryst fast i døra. Det er som en sånn isfigur, og... Det er episode, kan jeg ikke huske. Nei, men, for han har slettet den. Åh. Det er ganske mange år siden han lå ute. Åh, det er trist. Men, jeg tror han kalte den for børst i mote. Eller et eller annet sånt. Men vet du hva jeg gjorde faktisk? Jeg tror faktisk at jeg har sett han da. Ja. Men jeg husker ikke så veldig mye av han. Men, veldig lenge siden. Og så husker jeg jo, de har jo noen ganger vist liksom at de skulle vise, hadde vist masse nostalgi, eller et eller annet sånt på en måte, ting ja. Som ga de nostalgi. Og da hørte man den der mot i brøstefime. Og så var det jo en gang, når Ferreborg skulle, var i Level Up VG-tida, så hadde jo ja. Ferreborg sin Bjørnsen-spalta, ja. Og da skulle han liksom prate om valentinsdag og sånt. Og så endte han med å sitte og se på mot i brøst og sånt. Og bare da... Ja. Og det, liksom, det betyr at de liker en serien godt, liksom. Det, ja. Men nå er jo... Jeg vil si mot i brøst er jo en del av den norske folkesjela. Det er jo... Om å si... Det er jo Norges lengst levende sitcom med mm. da... Thomas Gjertsen sin helt perfekt på andre. Når jeg tok og anmeldte Flåklippet av Grand Prix, så vurderte vi skulle putte deg noe i frem mot i brøstet. Inn ja. I Flåklippet. Siden det gir meg så mye nostalgi. Men jeg ville liksom mm. bare holde på den der Flåklippet-viben. Men jeg ja. Vurderte vi skulle putte deg inn. Ja. Men jeg vet ikke hvordan jeg skulle pakke deg inn på noen fine måter. Mm. Nei. Mm. Jeg ble egentlig veldig fornøyd med den anmeldelsen. Ja, han var veldig fin. Mm. Det er liksom... Ja, hvis du liker Flåklippet, så... Bare så synd at det var så mange som søkte på den... Jeg legde den ikke på grunn av det, liksom. Nei, det vet jeg. Men jeg lagde jo min anmeldelse av Life is Strange til Level Up. Ja. Mens jeg har anmeldt en del spill. Og det var på tide at jeg skulle anmelde et nytt spill. Det var faktisk... Samme uke som jeg lagde, når jeg jobbet med anmeldelsen, så tok Hilde og sendte meg en melding, og burde at liksom, ja, det var lenge siden du hadde anmeldt noe nå. Og så, jeg tror ikke jeg jobber faktisk med anmeldelsen nå. Stilig, stilig. Mm, så det er liksom, det var litt gøy alt da, at hun la merke til det, eller at hun hadde tenkt på det da. Men skal vi da hoppe videre til rym nummer to? Ja, det kan vi jo, og det er jo cornflakes. Ja. Og da tok jeg ikke med banan, og så sluttet jeg synes at det er nok å bare ta cornflakes der. Ja. På grunn av at jeg tror ikke, det, jeg pleier ikke å ha banan på, jeg gir ikke, det er liksom, jeg er ikke så glad i banan, liksom, så derfor ble det. Ja. Nei, jeg kan starte da, siden du startet med mot i brøsterymen. Mm-hmm. Cornflakes er ikke min go-to frokostblanding, det er honeycorn. Cornflakes blir for meg litt kjedelig, men jeg bruker cornflakes når jeg skal lage sånn fritert kylling. Ja. Cornflakes for meg er da, ja, vi kan si en, ja, 6 av 10. Ja. Jeg har jo noen ganger hatt liksom greier at jeg har lyst på cornflakes, men det er mest med det jeg har sett på mot i brøstet, tror jeg. Men, det er liksom...
Ja, jeg ikke så kjempeglad i cornflakes selv på en måte. Så jeg pleier å putte sukker på det, men jeg pleier ikke å ha så veldig mye annet, siden det ikke så mye annet som frister å ha på det. Men samtidig liksom, melk som i cornflakesen, det blir ikke særlig god heller. Men for eksempel hvis du spiser Nesquik eller noe sånt, så får du jo sånn sjokolademelk, basically, men det får du ikke av cornflakes. Det liksom, jeg ender ikke opp med å drikke hele melk og heller til det. Nei. Så jeg liksom sånn, jeg ikke veldig glad i det, så liksom, jeg gir det en 5 av 10, egentlig. Ja. Sorry, Nils. Det bare frister ikke på morgenen. Nei, beklager, Nils. Vi vet at du, altså, hvis du hadde havnet på en øde øy, så hadde du hatt med en cornflakes, banan og syltetøy. Så hadde du vært happy for the rest of your life. Ja, det ble 5,5 av 10. 5,5, ja, det er greit. Det er rett over gjensnittet. Rett over. Yes. Rett over. Så liksom, ja. Det er ikke galt det. Det hadde vært, hvis man har under 5, da er det dårlig. Det er det. Her er det altså. Men så er det noe på programmet som jeg ikke helt forstod, som du kanskje kan forklare. Ja, for jeg har skrevet opp casten i tillegg. Og ja, du skriver Carl. Ja, vi skal rett og slett bare gå litt inn på hver av karakterene. Å, sånn ja. Ja, da er jeg med. Ja. Og Carl er jo han som blir på en måte frontet til å være hovedpersonen. Mhm. Og det får man jo sett mer av når liksom Carl og Co. Så det er jo han som det jobbes videre på. Selv om jeg føler at det, mens imot i brøstet, så føler jeg egentlig at det er Carl, Nils og Henry har egentlig like store roller. Ja. Men det er på en måte Carl som har protagonisten da. Mhm. Og da tenker jeg at det er jo Carl som er den aller første vi ser. Ja. Når han er på kontoret sitt og venter på å bli forfremmet. Mhm. Gunnarsson! Gunnarsson! Velkommen, velkommen, og sitt ned! Kan vi tro det er Gunnarsson at dette er noe jeg har ventet lenge på, eller hva han var? Ja, han altså ser liksom sånn her, du, hvis det blir det kontoret oppi der, med hun med de store, så kan hun bare bli sittende. Hun virker veldig hyggelig. Ja, da. Er det hyggelig eller dyktig? Det er hyggelig. Jeg mener hyggelig, eller ja. Ja. Men altså, uansett, også det der, når han sier at han får sparken, og så går han til vinduet og bare, jeg får vel en fallskjerm? Og han bare, fallskjerm og fallskjerm, kan du ikke bruke trappen som de andre? Da kan du ikke bruke heisen i stedet, sier han. Ja. Jeg snakker om en gylden fallskjerm. Lønn i 5 år! Lønn i 3 år, hytte på fjellet. Altså, et eller annet til en 0,5% rente. Honnørbillett på trikken. Får ikke noe gylden fallskjerm? Jeg kan ikke love deg noe falsk, men vi skal gjøre oss ytterste på å skaffe deg paraply med firmanavnet på. Ja. Åh, det er så genialt. For en bitch. Det er sånn en sjef som alle har hatt en gang. Som har vært innom en eller annen jobb. Ja, det er sant. Åh. Men denne forfremmelsen, den tok de jo filmet flere ganger. Ja, det vet jeg. For den første versjonen, den var jo elendig. Men jeg lurer på hvordan den egentlig så ut. Ja. Det har vært så gøy å se. Men ja, Carl, ikke nok med at han mister jobben på dagen, men kona forlater han og truer med å ta fra han huset. Ja. Huset, kona, bilen og jobben på en gang. Ja, fordi den kona, altså, hun er sånn karakter som er ment å hate. Hun er sånn en, hva heter det, sånn en, altså, det virker som at Carl er liksom noen sugar daddyen hennes. Hun elsker han ikke, og bryr seg bare om pengene hans. Ja. Og når han ikke har mer penger, så er det takk og farvel. Yes. Jeg tenkte at vi må lære vårt eget land å kjenne for. Røttene våre, Eva. Norge mot Norge, nå lauas det i li. Så, først Venstre, så ta Tahiti. Jeg skjønner. Du har fått sparken. Tror du ikke jeg skjønner det? Jo. Og så dreier det, ja. Ja. Det kan vi jo ta. Men nei, jeg kan ta den nå. Jeg synes det er så genialt når det ringer på. Og han bare, jeg er tilbake. Og så løper han og åpner det bare, jeg var min elskede. Og så det var det fælt da. Men hvis du hadde den type, så tror jeg bare fortsetter til neste hus, jeg. Ja. Å, herregud.
Og det liksom bare sånn at de har så mange sånne typer. Det helt sykt. Ja. Ja, også, å, han der presten som vi snakket om. Når han, når Nils setter på den musikken, og han bare liksom der, å, hva er dette bråket med? Det var Dum Dum Boys. Aha, men nei, ikke, ikke aha, Dum Dum Boys. Og der, hvem er denne fagre damen med de vakre øynene? Øynene. Det er oktoberpikken. Det er oktoberpikken, ja. Åh, ja. Det... Hvis du vil danse, så kan jeg gjerne sette på litt musikk. Det er liksom, de kommer til veldig fort til rette, på en måte, Nils og Henry, i... Ja. Jeg må skalle, det er liksom skummelt å gå bort. Uff, ja. Nei, Carl er jævlig genial. Ja, det er liksom mye humor. Ja. Siden, ja, de spiller veldig mye på at han har et veldig kort temperament. Ja. Er det en som burde gå til sånn anger management, så er det Carl. Men det er helt syk hvordan Nils Vogt klarer å spille av Carl. Ja. Det er en utrolig dyktig karakter, liksom. Det er det. Så, wow. Just, wow. Men det er liksom... ja. Det, selv om det er Nils som er favoritten min, da. Ja. Jeg kan skjønne den. Mm. Hvem er din favoritt? Åh, det må være enten Carl eller Henry. Mm. Men det er liksom at... Det er liksom... Og Nils Vogt, han er jo så utrolig rolig. Liksom, i det virkelige liv. Ja. Så det er liksom, det er jo skikkelig... Det viser bare hvor utrolig dyktig han er. Så det er liksom når vi fikk, liksom... den hissige Carl... På gamle hjem og alt mulig sånt. På klovn til kaffen. Ja. Det er altså en bursdag og julaften på samme tid, liksom. Åh, nå fikk jeg lyst til å se klovn til kaffen igjen. Og det var jo kult på når Nils Vogt møtte Carl. Man fikk jo at vi fikk Carl Hissi live. Ja, det gjorde vi. Mm. Åh, det var sånn genialt. Men det liksom... Ja, mot det brøste, det er noe jeg har geeka, så liksom, jeg kan jo så sykt mye ut i info om det. Så det var altså, ikke så mye nytt å vite på, det var mer mimring, følte jeg, på Nils Vogt møter Carl. For å si det sånn, jeg har en kompis som heter Roger, han er like mot de brøste fans som oss, og er liksom også sånn, altså jeg og han, jeg tror ikke det går en dag uten at vi siterer mot de brøste, eller Carl og Co, eller hos Martin. Ja. Utrolig flotte serier. Fette grisen. Ja. Mm. Er det noe mer du har lyst til å si om Carl? Nei, jeg tror ikke det. Hvis jeg skulle komme på noe, så er det sikkert i sammenheng med noe han har gjort med Nils eller Henry som vi kommer til senere. Men da kan vi bare ta en time på de vanlige Seiban og Banan. Yes, for nå skal vi rymme seimen. Jep, det skal vi gjøre, vet du. Vi skal rymme seimen. Og yes. Seimen, det er jeg ganske glad i. Det er veldig digg. Hver gang Nils spiser seimen, så blir jeg fristet til å ha seimen selv. Ja. Og det har blitt en greie med lillebror min. Moren min begynte ofte å kjøpe seimen ved tanke på han. Men det er liksom jeg jo minst like glad i seimen som lillebror min. Ja. Det er litt rart. At liksom bare, hæ? Hvor kom den der obsessionen hans og Seimen? Men ja, Seimen er veldig digg, men jeg blir veldig fort kvalmet han så. Ja. Så liksom, det er så vanskelig å på en måte... Jeg vil si at det er en 9 av 10. Ja, Høyt oppe da. Jeg er enig med deg at Seimen er blir veldig fort kvalmende. Mm. Og det er ikke ofte jeg kjøper Seimen. Det er faktisk veldig, veldig sjeldent.
Men ja. Ja, jeg kan gi Simon en ja, 5 av 10. Oh wow, såpass langt nede. Ja. Så det Cornflakes er bedre enn Simon. Nei, altså ja, ok, hvis du sier det sånn, så kan du si ja, 7 av 10. Man må jo sammenligne med ting man har gitt karakter tidligere. Ja. Og da kommer vi på en ren 8 av 10. Ja. Det er ikke galt, det. Nei. Og da er jo neste vi skal prate om, er vel Nils. Ja. Og Nils er en herlig person. Ja. Det er, han skaper mye av siden han, det er på en måte, det er kombinasjon, det er liksom, det er Nils som er den beste til å terge opp Carl. Det er ingen andre som er flinkere enn Nils til å terge opp Carl. Nei. Og det skaper jo utrolig mye av humoren og sånt, at man har liksom der knivinger mellom de to på den måten som man har da. Ja. Og det er liksom, jeg føler at sånn, siden Nils var liksom den jeg likte best ifra jeg var liten da, på grunn av at han er litt, han er jo på en måte litt barnsligere og sånt. Men av tiden så var han jo litt nærmere lik meg enn det Carl eller Henry er lik meg. Så liksom man tar på en måte, ja, liksom, hva skal man si? Kjenner seg litt mer igjen i Nils da. Og i broderskapet Sioko som jeg legde. Ja. Der legde jo Nils, Carl og Henry liksom at det var jo basically en mot i brøst parodi. Ja. Med et litt annet skin da. Ja, jeg har jo sett den broderskapet Sioko. Og det var jeg egentlig jævla fornøyd med manuset der. Ja. Jeg synes det var veldig sånn snappy. Jeg husker at når vi leste inn noen manus etterpå, jeg skrev, jeg lo meg jo kaldt ihjel. Så det er noe av det jeg er mest fornøyd med som jeg har skrevet. Men da, Nils er jo da liksom, det var jo Nils jeg spilte, og liksom, den er jo veldig basert på Nils i promot i brøstet. Og jeg tok jo å legge det manus på 5 episoder eller noe sånt. Av noen som heter Helt Nils. Som dessverre ikke har fått kunne ha blitt noe av. Helt ennå. Ja. Siden det krever mye. Og ja. Å få spilt inn, og liksom, man trenger liksom skuespillere og sånt. Til da. Så jeg håper jo på å få gjort noe med det en eller annen gang, liksom. Det er så irriterende at man ikke får la skapt til virkelighet. Ja. Men Nils, han er en herlig karakter. Noe du har lyst til å si om Nils? Nils, ja. Altså, Nils er jo på en måte han som aldri ble helt voksen, på en måte. Liksom, han, det evige barnet. Men det ser vi liksom sin, liksom, måten han er på. Han er liksom sånn, ja, han er sånn evig ungdommelig på en måte, da. Ikke sant? Liker å lese Donald og sånn, spiser bare potetgull, seimen og cola. Den frokosten han har, og liksom, han tenker liksom bare på liksom damer og bip-bip og sånn. Og det er jo, han er jo, bor jo på en måte en sånn, beskrivelse på liksom hvordan alle unge er. Det er liksom en usunn livsstil og tenker bare på forplantning. Ja. Så Nils er jo en herlig fyr. Det er han. Og så hører jeg den på mora si. Ja. Fordi, ja, det sa vi ikke, for Nils jobbet jo sammen med Carl i det byrået, bare at Nils var jo vaktmester, og han fikk også sparken samme dag som Carl. Ja, han fikk først beskjed om at han hadde fått sparken, og så
får Carl sparken rett etterpå. Så ja, jeg har hørt at du også har fått sparken. Ja. Det liksom at du hadde det liksom. Ja, han har jo til den som kommer, Carl har den som kommer med alle idiotene. Ja. Og av en eller annen grunn så ender folk opp med å liksom digge Carl. Ja. Det er rart hvordan han blir på en måte det sentrum hele tiden. Uten at han selv ønsker det. Men ja, det var jo sånn at... Ja, det var jo Nils som redda huset til Carl. Ja. Med å ødelegge alt. Ja. Basically. Mhm. Og så er jo ofte at Carl truer Nils med å hive han ut, og... Men det liksom... Nils bør ha noen bonuspoeng i bakhånd med tanke på at han redder huset. Ja, definitivt. Ja. Nei, det liksom utrolig at han fikk være maktmester der. Ja. Kim tør det, liksom, eller han holder på med det. Men han går ganske lenge uten jobb. Ja, han gjør det. Men, ja, jeg har ikke noe særlig mer å si om Nils. Nei, ikke heller. Utenom at, Sven Nordin er jo min favoritt skuespiller of all time. Ja, han er utrolig flink. Mm. Det er han. Og da kan vi jo gå til neste rym. Ja, det er da i Nils sin ånd, banan. Ja. Yeah. Ok, bananer, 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 lange barner. Dagen gryr, og jeg lengter hjem. Boop! Som man sier. Yeah. Banan nummer. Yes, skal jeg begynne? Ja. Yeah. Banan er... altså... Banan er jo godt, men når du har spist... Altså, jeg tror det var en dag jeg spiste sånn 4 eller 5 bananer på en kveld. Og det er jo ganske kvalmende, da. Mm. Men, altså, banan er jo den eneste frukten jeg liker. Jeg er kresen til helvete. Så liksom, hvis jeg skal ha en frukt, så er det da banan. Så, altså, ja... Ja, altså, banan er... Det er digg, men det er liksom ikke sånn her... Jeg har aldri cravings på banan, liksom. Så banan er en, ja, 8 av 10. Det er liksom... Jeg er ganske kresen på frukt. Den eneste frukten jeg liker er appelsin. Jeg vet, er plomma en frukt? Jeg vet ikke. Ja. Appelsin er de få som jeg liker. Banan liker jeg ikke noe særlig. Det er liksom sånn... Det bare er ikke noe for meg. Så jeg tror... det blir faktisk en 1 av 10 fra min del. Jeg kødder med meg. 1 av 10? Mm. Hva i... Helvete. Ja, ok. Så da fikk banan 4,5 av 10. Noe wow. Det kom rett under 3 nøtter til Askepott. Og så kom det rett over Marie Kjeks. Wow. Hmm. Jeg hadde ikke trodd. Wow. At det skulle komme rett over Marie Kjeks? Nei, at liksom banan skulle få så jævlig lavt. Mhm. Men det er greit. Yes. Neste post er da den tredje hovedpersonen, Henry. Yes. Og det er jo Henry som vi refererte til i sted når Carl løper bort og bare «Kom inn, min elskede!» Ja, vi gjør den type, og tror jeg er fortsatt lett i huset. Henry jobber jo da som dørselger. Mm-hmm. Prøver å selge de et kikkehull.
Og så får vi da vite at Henry bor i bilen. Han vil ikke være noen belastning for familien. Og hvis folk må han... boble. Ja. Hvis han hjelper da Karl med å få bort huset, skal Henry også få lov til å bo der. Ja, men og, da skal jeg bare søke opp folk i vannboble. Og det er jo Henry som på en måte er liksom driver til at Nils skal begynne å ødelegge huset. Siden Carl forteller jo at Nils sendte ut den slo på klimaanlegget på kaldt midt på vinteren. Og det. Men ja, Henry han er jo idéperson. Han får ofte liksom dit og liksom. Ja, han er jo basically, han er jo Egon. Ja, og det liker jeg at de stikker ikke det under en stol, for at i episoder så sier jo både Henry at jeg har en plan, ja, som jeg... Egon, og så sier han liksom, når jeg snakker Egon om det. Det var Egon Olsen det da. Ja, ja. Og så, ja, jeg vet at jeg ligner på han, Arve Oppsal. Ja. Og sånn, det er liksom, de viser at Arve er liksom i den norske folkeskjelen så er Arve halvt Egon og halvt Henry. Han har vært med på de to største tingene i norsk film- og TV-historie. Ja, det er liksom sykt. Olsenbanden og Mot i brøstet. Ja, det er ganske sykt. Og det er derfor Arve har den legendestatusen som han har. Ja, det er liksom sånn. Så mange år etter sin død. Ja, og det er liksom sånn Arve Oppsal, han var jo kjempeaktiv. Han sa ja veldig ofte, sånt, og så det var jo blant annet at det var noen som var spurte, det var det Mot i brøstet som spurte, eller noe sånt, så liksom sånn, siden de ville jo ha han mer, altså bare, han skulle ha så og så mye betalt, men fortsatt til å betale i så og så mye, liksom. Og hvor mye klarer dere å betale da? Ja, nei, det var ikke Mot i brøstet. Ja. Det her var i... men, bak scenen podcast med Hilde Lyra, hvor hun fortalte at Arve var en sånn person som stilte opp uansett, så sier da at Haugesund Sparebank ville ha et sånn julebord, så spurte de Arve og bare sånn, ja, han skal ha det og det, å nei, vi kan bare betale det, og så sa han ja. Ja, det er ganske sprøtt. Altså, han er jo utrolig flink. Ja, liksom en god person. Jeg hørte også et intervju med Arve, hvor det var, jeg tror det var i forbindelse med Olsenbanden nummer 13, så fortalte han at han skulle ha et opplegg i Bergen, og så var det overboket på toget, så var det mye frem og tilbake, og så skulle måtte han til slutt dele kupé med en fremmed dame, og det var ikke han, sånn der, trenger vi det, da kan vi ikke finne på noe annet, og da hadde den der damen sagt noe sånn der, ja, men vi skal jo bare sove. Vi skal ikke gjøre noen andre ting til Arve, da. What? Og det var jo sant. Altså, alle vet jo hvem Arve er. Altså, også på den tiden. Det er sant. Nei, altså, som jeg sa, Henry er jo... Det står mellom Henry og Carl for meg, hvem som er min favoritt. Nei, det er liksom han hjelper ut av mange kniper og sånt, og liksom spesielt i starten så er det at han prøver hele tiden å komme på måter for at de skal tjene penger. Ja, som den telefonlinje-ideen. Ja, helt genial. Også når de skal lage den der lokal-TV-en og... Ja. Det er liksom sånn, det er ikke alt han gjør som er like lovlig. Nei, det er det ikke. Han tenker ikke akkurat på hvor lovlig ting er. Litt sånn som Egon Olsen. Ja. Tenker på dine penger. Så liksom at de har liksom disse greiene at... det er liksom... karakteren, den er designer for Arve Oppsal. Ja. Og det digger jeg. Det jeg er jeg helt enig. Har du noe mer å si om Henry? Nei, ikke som jeg kom på. Nei, da kan vi gå til neste rym, som også er den neste siste, som da er Nils sin favorite combo. Yes, cola og potetgull. Potetgull. Ja.
et legendary. Og det liksom, jeg tok og var litt, liksom, cola, det var jo noe av det første vi faktisk rømmet. Det var den første ting vi rømmet. Og ja. Så var jeg føler at jeg egentlig var litt for streng mot cola, siden jeg visste ikke helt hvor jeg skulle legge meg i rum. Så dette blir sånn justice for Coca-Cola igjen, siden cola jeg jo ganske glad i, og den riktige chipsen. Ja. Det jo en killer combo. Det liksom, det frister ganske mye å, liksom, å ha det på biltur eller et eller annet sånt. Det, cola fikk en 8 av 10 forrige gang, men det cola i seg selv hadde fått en 10 av 10. Ja. Så cola pluss riktige chips, 10 av 10. Ja, altså, hva skal man si, det er jo ikke så voldsomt sånn her, wow, det som kommer, men, altså, vi har jo alle forspist oss på barnetime godt, opp ja. Gjennom årene. Altså, cola potet skulle jeg rett og slett bare digg, det er liksom, det er diggis. Som en, middelskjent TikToker sa, nei, det er ikke sunt, men det er godt. Men nå har alt som er usunt godt, da. Så, cola og potetgull, 10 av 10. Jep, da blir det en blank 4 på cola og potetgull. Yes. Så annet, det liksom sånn, det noen høyere, så det noen lavere, men liksom sånn, det greit, gjennomsnitt, uansett på det. Yes. Og da, neste punkt er jo da vår første kvinnelige karakter. Ja, for de måtte jo få den kvinnelige karakter inn i... Yes. De kunne ikke bare fortsette å bare... Ja. Homsekalle og... Ja, og homsekalle og alle venner hans. Ja. Se, det går dem, sier dem. Dem? Ja. Ja, homsekalle og alle venner hans. Nei. Ja, fy faen. Åh, det er så bra. Nei, sånn, det er liksom, ja. For meg så er liksom, det er jo gjennom mot i brøstet, jo. Jeg liksom tok oppdrag av Siva Nita Andersen. Ja. Så alt når jeg ser på hjemme, så er det, ha, Målfrid. Ja, men liksom, Siva Nita er ikke en sånn veldig sånn, film- og TV-figur egentlig, hvertfall som jeg får med, hun er mer teater, altså både i Kapten Sabeltan, ja. Og nå, når vi spiller inn det her, i Mamma Mia på Folketeatret. Og masse sånn, så det er liksom, hun er mer som teatermenneske enn film- og TV, føler jeg. Men hun er en utrolig flink skuespiller. Ja, det er sant. Ja, siden du spilte jo i Tante Bassa i Sabeltan, og har jo spilt mye i Remo. Det var ikke helt feil. Jeg bare har følelsen på det, men jeg vet ikke. Jeg tror Siv og Nita har spilt Miriam. Ta helt feil. Jo, hun spilte Miriam i 2008 for Hekserøya. Ja. Den har jeg sett. Ja. På et eller annet punkt. Ja, og hun spilte jo Tante Bassa i 2005, og kanskje andre, Grusomme Gabriels skatt. Hun har den her med at du kan spille sint. Ja. Så hun passer jo fint med Carl. Etterlig. Ja. Vi får jo først vite om Målfrid i den telefonepisoden, hvor de liksom skal ha masse sånne linjer, Bibellinjen, sexlinjen, omslinjen. Jeg mener, ja. Målfrid? Er du her? Hva gjør du her? Ja, fordi Carl sjekker opp denne Målfrid på butikken. Og han mente jo ikke noe vondt med det. Men det endte med at de skal på date. Men Carl er jo pissenervøs, og I know that feeling. Han avlyser og sier at han er syk. Men det han ikke tenker på at Målfrid er jo sykepleier. Så hun kommer hjem til Carl for å hjelpe ham. Og der sitter han liksom med bibellinjen på øret, og Nils sitter i sofaen griseprat og... Griseprat på telefonen. Og griseprat og tørrjukker i sofaen på sexlinjen. Ah. Så, Målfrid blir jo veldig fort raskt inventar i serien. Ja, det blir det jo.
Det er ikke sånn som Trine var ment, at hun bare skulle være der i noen episoder, og så skulle hun ut. Det var jo ment at Målfrid skulle være med ganske lenge. Og det ble hun jo. Ja, hun ble med ganske lenge. Sånn, hun var jo med ut til det bittere enn de mot de brøste. Ja. Det, selv at det var veldig mange ganger at det så som at det skulle bli slutt mellom de og sånt, liksom. Ja. Men jeg synes Målfrid utfyller Carl. Og jeg synes de passer veldig godt sammen. Ja, hun tar jo liksom på at hun får han litt mer ned på bakken og roer han der. Ja. Og... altså, ja, ikke sant? Det som du sa i stedet, det er med, ja, da går de. Homse, Kalle og alle vennene hans. Men de sier ikke det nå. Hva sier de nå da? Her bor det tre menn som har ei dame på deling. Ja. Det er så bra. Det er så bra. Ja. De gikk for å være homse, Kalle, til å bli sånn groupie. Ja. Ja. Åh, så bra. Nei, det er liksom, og Målfrid, når liksom hun tar og liksom skjærer i to aviser til Karl og sånt. Ja. Og så er det så genialt, nei, når hun får vondt i fingrene, bare sånn, kanskje du skal gå og legge det litt nedpå? Så kan jeg legge meg litt oppå? Ja. Ja, det er fantastisk, fantastisk karakter. Ja, fy faen. Det er liksom sånn, det, hun er ikke like bra i det. For eksempel, hun spiller jo blant annet Synne i Nisne, ja. Ja. Men det er ikke helt det samme der, liksom. Det er utrolig bra. Nei. Den er veldig bra laget, sånn at hun spiller den bra. Altså, men sånn, hun er ikke favorittkarakter på noe vis. Jeg visste ikke i starten at Synne var Sivanita. Ikke jeg heller. Jeg husker at det første gangen jeg så... Nissen på loven, så jeg tenkte at Trine var hun der, Anne Gro. Åja, nei, Anne Gro, det er jo hun, ja, hun som spiller i Vikingene og Lilyhammer og det. Ja, det, hun er egentlig en bitches når alle ting hun spiller. Ja. Men hun er god spiller bitch. Og i den der, hva heter den da? Siden han Espen Ekbo, han har jo, det kunne vært verre. Ja, den har ikke jeg sett dessverre. Ja, alle bare. Den har veldig lyst til å se den. Altså, det var veldig sånn. Det er jo en av ekskodene, hun er gift med en skikkelig riking. Åja, altså jeg vet jo det at det liksom Espen Ekbo har barn med sånn 17 forskjellige damer, hvor det er liksom, hvis det er hun... Og så er det hun Line Verndal, og så er det hun Helene Vikstvedt og noen andre som spiller ekskona hans. Ja, siden blant annet, så det er så kult at Kine er med. Eller? Ja. Jeg hørte en podcast nå nylig, som liksom Line snakker med noen, som er Line Verndals podcast. Der hadde hun Espen Ekbo som gjest. Og der snakket de om både nissene og skulle det vært verre. Men, ja. Har vi noe mer å si om Målfrid? Før vi tråkker videre med den siste rummen? Nei, ikke som jeg kommer på, nei. Nei, ok. Da er det den siste rummen som da er Henrys sin favoritt. Nemlig Tøfler og Slåbrok. Yep, og som Nils synger... Vi er gode gamle kamerater. Gamle hum-hum og jeg. I dag han, fuller hum-hum og han er like kjekk og grei. Han går i gule tum-tum og slåbrok. Halle dam og eldre flinke storkene og fjerte på de vann. Gule tum-tum. Det er vel ikke de gule tøflene mine, vel? Ja. Nei, det er gule tum-tum. Hva er det? Det er ikke de gule tøflene mine, sikkert vel? Altså, ukens rym. Ja. Ukens rym. Ja, tum-tum og slåbrok. Hva synes du om tøfler og slåbrok? Eller morgenkåpe, som noen vil kalle det. Ja. Jeg bruker jo ikke tøfler særlig mye selv. Ok. Det er flere ganger at liksom, det virker digg med slåbrok. Ja. Jeg har jo, blant annet så var jeg
UB-messa, der noen tok og solgte sånne slåbrøk og sånt, så hadde jeg veldig lyst på det. Så det virker digg, men jeg har bare liksom aldri begynt med det. Så liksom sånn, jeg tror jeg må havne, men det er veldig ikonisk i mot i brøstet, så jeg havner på en 6 av 10. Ja, altså, jeg har tøfler, jeg bruker tøfler ganske mye, jeg synes tøfler er digg, og morgenkoppet bruker ikke så mye, liksom, jeg vant en gang en sånn eksklusiv Hotel Cæsar morgenkoppet, som de liksom bruker i serien, hvor du ser liksom folk ute seg som går rundt med slåbrok, så er det en sånn den er vant. Den vet jeg ikke om jeg er ødelagt nå, fordi den har ligget på lager ganske lenge. Den er sikkert gul og ødelagt, men det er godt med tøfler, og det trekker opp, så jeg vil si at det her er en 8 av 10. En 8 av 10. Yes. Jau. Og da kommer den på 7 av 10 sammenlagt. Yes, hva er under, hva er over? Hva som er under og over? Bittelitt over, så finner vi blant annet sløsj og vitaminbjørner på 7,5. Ja. Litt under vitaminbjørner og sløsj, så har man spillet over 2005. Ok. Er noe vi har nærmere på 7, man tror. 7,25. Så har vi sommer. Sommer, ja. Sommer, ja. Ok. Og har vi noe annet, på 7,2 så har vi både hvitløksbrød og oreo-kjeks. Men vi har fått en på 7 blank. Jo, noe som var 7 blank. Yes. Yes, ok. Men da skal vi nå fra yes til Trine. Nei, det er Trine, moi! Trine, som vi sa i sted, mente og bare skulle være inn et par episoder. Men hun ble jo utrolig godt likt. Og hun ble veldig teaser veldig lenge siden de pratet ja, om hun på butikken. Det var alltid hun Trine i butikken, eller hun digger Trine. I kassa, på typen. Så folk ville jo se Trine. Og det fikk hun jo, og ja, Hilde Lyran. Fy faen, jeg elsker den dama. Hun er jævlig flink skuespiller. Både her, men også liksom i Vaselina julkalender. Ja, der hun var gravid med Vaselina. Nei, hun hadde akkurat født. Ja, ja, det var et eller annet greier rundt det, liksom, at de slet, liksom. De måtte, ja, fordi hun hadde akkurat født. Så melkeproduksjonen hennes økte jo for dagen, så hun måtte jo de å pumpe melk i pausene, for liksom ja, å tømme seg. Det kan du også høre. Det kan du også høre i den Hilde Lyron-episoden. Hvor hun forteller om den historien, hvor hun liksom, hun måtte låne det kjøleskapet de hadde, og fylle det med melk. Hva synes du egentlig om Trine? Nei, hun er veldig herlig, og hun utfyller Nils på en god måte, siden de er liksom, ja, de har veldig mye likheter, men samtidig så er liksom, så er Trine litt mer voksen. Ja. Hun er liksom, siden hun har på en måte vokst opp med to foreldre, som er litt skikkelig av seg, mens Elna, hun er jo litt koko, så. Ja. Da blir det. Og så kan jeg si sånn, foreldrene til Trine er jo megakristne. Det er liksom fullt kjør, halleluja, hele dagen. Jep. Så komisk hvordan Trine ble som hun ble, men liksom, det som er så gøy, siden Målfrid, hun har likheter med Carl. Ja. Men er mer moden enn Carl. Siden det er liksom, hun har temperament, hun også, og vet hva hun vil. Men hun har lov Carl der på jorda, og liksom sånn, en voksne. Ja. Og med Nils og Trine, så er liksom Trine, hun har til tider, hun er like dum som Nils. Og de er usyn som Nils og sånt. Men av tiden så holder hun litt styr på Nils. Så liksom at de parene, de passer så utrolig godt sammen. Ja. Så liksom, jeg synes det er utrolig trist når Trine er vekk så lenge.
Ja, fordi nå husker jeg ikke, men hvorfor var det Trine måtte reise til Frankrike igjen? Hva var det som var grunnen for at Hilde måtte ut? Ja, det liksom, sa de det i Hilde Lyrån-podcasten? Jeg vet ikke om de sa det i Hilde-podcasten, eller om de sa det i Tore-podden eller Nils-podden. Jeg husker ikke, men det var jo en grunn for at Trine måtte ut. Det er fordi du skulle være med i noe annet, vil jeg tippa. Men jeg vet ikke selv. Men historiemessig så fikk de som at du skulle være au pair i Frankrike. Ja. Og det føles utrolig lenge, den tiden hun ikke er der. Jeg gruer meg alltid til hun reiser, liksom. Ja. Det er trist at det er sånn. Og når hun kommer tilbake, så er jo serien nesten ferdig. Ja. Hun kommer tilbake på den siste platen. Ja, det er jo Ja, en ting. fordi Jeg husker aldri hva sesong noen ting er, sånn som for eksempel. Det er sånn med How I Met Your Mother, og det er vant med å tenke på sesonger. Men på Modig Brøste så tenker jeg ikke på sesonger, da tenker jeg på hvilken plater det er på. ja. At første juleepisoden, det er på plate nummer 3 i volum 1. Mens det er jo på plat, mens serien den er jo ferdig på plate 8 i volum 2, liksom. Ja. Så liksom, det er sånt man husker. Det er litt gøy alt, måten man husker hvor ting er der. Ja. Litt som man har liksom med LP og alt mulig sånn, så er det jo. Ja. Så tenker du ikke på albumer på den samme måten. Eller du tenker på ting på en helt egen måte. Og du har kanskje Ja. ting som ikke er topplistene på Spotify, liksom, og sånt. Onkel med det, han er jo mye Øystein Sunde, liksom. Fordi han har det på LP, og da liksom, han hadde jo hørt mye sanger jeg ikke har hørt. Så det er jo litt galt. Men har vi noe mer å si om Trine? Nei, ikke utenom at hun er en viktig del av gjengen. Ja, jeg prøvde å google hvorfor Trine forsvant, men det fant ikke. Men det jeg fant, var at Trine var med i 41 episoder av de 142. Ja, det er jo en del, uansett. Ja. Men da skal vi endelig gå over til det som jeg gledet meg mest til i podden her. Topp Og fem. det er våre topp fem episoder. Og det å plukke ut fem episoder blant 142 episoder er jo litt vanskelig, for liksom alle er jo altså, jeg vil ikke si at det finnes noen dårlige Mot i brystet-episoder. Nei, alle er liksom spesielt. Eneste liksom som jeg kan tenke på dårlig, fordi jeg har sett de alt for mye. Ja, men på å si, vi har laget, vi har, eller vi har plukket ut fem episoder vi liker ekstra godt. Og jeg vet ikke med deg, men jeg har ikke liksom rangert de, liksom at Ja. å, den her er bedre enn den. Jeg har tatt ut fem episoder jeg liker veldig godt. Ja, jeg har liksom, jeg har ikke tenkt veldig mye på hva rekkefølge jeg egentlig har tatt de fem i. Nei, same. Men det liksom, det var på magefølelsen akkurat der og da. Og det kan være at Vil det er noen du episoder jeg har glemt. Ja. Men det er bare sånn det er blitt. Vil du starte med dine topp fem? Vi kan jo si én og én, på en måte. Ja. Skal vi begynne fra bunn eller fra topp? Fra bunn. Ja. Som sagt, igjen, det her er ikke noe sånn her rangering, men på nummer fem har jeg Vaffelekspressen. Vet du hva? Jeg har O Vaffelekspressen på nummer 5. Oi. Det var veldig gøy at Ok, du hadde ok, det. ok. For en start. Begge hadde Vaffelekspressen på nummer 5. Altså, hvis vi har liksom Hvis vi har fem og fem nå, liksom, det vil si på samme rangering, da er det skummelt. Da legger jeg meg, for å si det sånn. Det er altfor skummelt. Ja. Nei, skal jeg si nummer 4 her, da? Ja. Jeg har noe etter jul igjen, del 1 og 2. Ok, jeg har høyt spill. Ja. Å, hva episode var det nå igjen? Det er når Henry tjuvtrener på Nintendoen. Ja. Gruse Nils. Det er så bra. Og så er Karl og Målfrid på en eller annen tur. Den er Ja. bra. Ja.
Ok, nummer tre i kampens hete. Min nummer tre er 100 del 1 og 2. Ja. Den er den fine memory episode. Ja, og det er det. Ja, nummer to. Du tror det ikke før du ser det. Ok, min nummer to er 100 del 1 og del 2. Wow. Wow. Ja. Og førsteplassen min er i kampens hete. Førsteplassen min, høye bølger, del 1 og del 2. Ja, jeg... Høye bølger er så jævlig bra. Det som er så trist er liksom at den, det er jo i høye bølger. Det er hvor tiden drar. Ja, det er trist. Men det liksom, man har den der Kokomo, that's where ja. You wanna go, du. Jeg får sånn mot i brøstet hva jeg for det. Jeg var jo blant annet, og jeg var jo på båt i en uke, og da binget jeg mot i brøstet sammen med lillebror min. Det er veldig kjeldent at jeg får han til å se mot i brøstet med meg. Men når han var dopet ned på sjøsyketabletter, ja. Så orket han ikke gjøre noe, så da var det liksom bare han hadde lyst til å se på noe, så da hadde jeg med hele mot i brøstet-serien. Nice. Det er så først Brødrendal, og så etterpå det så sa vi på mot i brøstet. Det var en veldig fin uke. For jeg var ikke kjøsyk. Nice. Det var liksom pretty nice. Og jeg legde jo en video fra den Amerika-turen. Og blant annet ja. Delen som er i Bahamas, og så har jeg Kokomo-sangen bak. Ah, nice. Den jeg kan se om jeg finner den, så kan jeg sende deg link. Ja, jeg mener jeg har sett den før, men send den gjerne på nytt. Yes. That's where you wanna go to get away from it all. Og den Coco Moco, den blir jo også brukt i How I Met Your Mother, når Barney og... Ja, når Jarn er barn. Aruba, Jamaica, jabba, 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 jabba. Og mens du finner linken, så går vi over på poddens siste anslag, eller hva man skal si. Anslagssketsjen. Den siste kvinnelige karakteren, eller ikke kvinnelige karakteren, men den siste kvinnelige hovedkarakteren, som da er Nils sin elskverdige mor, og nylig avdøde Elna Thorsens, Elna. Yes, hoho, det er bare meg! Yes, hva syns vi om Elna? Ja. Altså, i starten så er Elna sånn en, herregud, få den kjeringen vekk. Men senere så er det sånn en, nå kom Elna! Ja, det er litt sånn... Det er sånn... Det er litt komplisert forhold. Ja, for hun er ganske ufyselig i de første. Men senere så er det sånn her, det blir gøy når Elna kommer. Det er det. That's where you wanna go to get away from it all. Away from Kokomo. Det er jo ikke noen hemmelighet at Elna har et litt godt øye til Henry. Og serien slutter jo med at de to gifter seg. Ja, det er sant. Og det er liksom, det er så, altså, det er når Elna planlegger bryllupet, det er så Elna, fordi hun drar på sånne europris-type ting. Og liksom, hun kjøper sånne 200 papptallerkener, for ingen som skal ta oppvasken i hennes bryllup. Ja, at hun skal ikke bli sittende med oppvasken på bryllupet sitt. Ja. Siden det er det hun tenker at du hadde blitt da. At det ikke var noen andre som kom til å gjøre det uansett da. Nei. Ja, veldig spesielt papptallerken i bryllup. Ja. Men jeg lurer på, hvordan klart... Hva er det som skjedde der? Hvordan klarte Ella å overtale Henry til å gifte seg med henne? Nei, kanskje hun tok han i et svagt øyeblikk når han hadde buksa nede. Ja. Det er liksom så rart liksom, hvordan det plutselig blir. Ja. Det er liksom sånn, en ting jeg aldri kommer til å bli helt klok på. Nei. Men det betyr... Elna går jo ifra å være en sånn der streng mor til å bli en litt mindre streng mor, liksom. Når hun, vi får liksom se henne litt mer. Og hun på en måte blir en fast del av gjengen.
Ja, siden det veldig generelt, plata hun ikke med på. Det tror jeg ikke, jeg ikke helt sikker. Ja, det får vi, hvis vi lager en Mot i Brøst podcast en gang, så får vi ta og bare sjekke. Var hun på denne plata? Ja, det var hun! Ja. Siden jeg vet at i de første så er det i alle fall sånn siden, i plate 1 så er hun mot slutten der mødrevitsen eller hva pokker hun heter. Ja. Og så i plate 2 så er det jo følelsesfjells. Plate 3 så er det jul. Du er sikkert en eller annen plass i plate 4. Skal vi se om det står noe. Liv Thorsen er med i 51 episoder. Altså ja. 10 mer enn Hilde. Ja. Det er ganske stor sjanse for at du er med i alle platene. Altså, det er ikke eneste platene uten Ella. Nei. Det er ganske mange episoder, det er det. Har du noe mer du vil si om Ella? Nei. Ikke egentlig. Men da tror jeg at vi i alle fall har fått delt mye med at hva vi... hva dette her er for... hva dette betyr for oss. Mhm. At Mot i Brøstet, det er veldig viktig for oss. Det er det. Mhm. Det er en viktig del av livet vårt. Og nå har du rett og slett en halvannen time lang podcast om Mot i Brøstet der ute, så da... du, hvis du er glad i Mot i Brøstet, så blir dette en treat for deg, forhåpentligvis. Og hvis du liker Carl og Co. hos Martin, så skal du ikke se bort ifra at det også kommer spesialer av de. Ja. Og vi har jo pratet litt om flåklipper spesial. Ja. Så, altså det vi kan si med 99% sikkerhet, at det kommer en Carl og Co. og hos Martin spesial også. Mm. Det gjør det. På et eller annet tidspunkt, så kommer nok det, ja. Jeg har i hvert fall lyst til å få undergjort de to også i år. Jep, og dette her, det var jo episode 250, og hva var det da bedre? Ja, det glemte vi å si at det var episode 250. Ja, så i 250 så kom endelig Mot i Brøstet spesialen. Og det blir ikke 250 til neste Tore Ryen spesial. Det ja. Kan være for jeg lover. Så to, dette her pokker meg et kvart tusen. Ja. Det er ganske sykt. Var det ikke episode 200 som var min... første Rare Nordre Medier, den bø... jeg mener det var den Burning-spoiler-podcasten. Var det ikke mye? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det var den. Hadde ikke du skrevet den der episoden du hadde vært med i? Jo, men... jeg vet ikke om jeg har det. Jeg driver og skriver ned casten som er med i de forskjellige episodene, men det tar sin tid. Det er jo 250 ja. Episoder jeg skal følge opp med ting. Ja, nei, jeg er ikke helt sikker. Jeg mener i hvert fall at det er den Burning-spesialen som var min første. Ja, at du ikke var gjest før da? Jeg tror ikke det. Hmm. Jeg har den der spillelisten på Spotify, alle podcaster jeg har vært med i. Det er, skal vi se her... finner du ut av det? Ja, episode 198. Wow. Ja. Men hvor mange episoder er det i den lista? Her er jo alt ifra How I Met Your Podcast, Køpe Køpe, Nissene. Men da kan du vel se hvor mange timer du har vært med i podcastet uansett. Det har jeg. Nå har ikke jeg lagt inn alle episoder av Nissene, men det er foreløpig 88 timer. Ja, og jeg tok jo og sjekket liksom hvor masse timer jeg hadde med diverse podcaster. Og ja. Det var ganske sykt, egentlig. Fordi det er masse timer ute med meg med podcast, for å si noe sånt. Du har jo vært med på alle, har du ikke det? Jo. Av Radio Nord Media så er det cirka, ja, cirka 600 og, ja, litt over 620 timer. Ja. Og med How I Met Your Podcast så er det over 60 timer, liksom.
Ja, ikke sant. Det ganske sykt. Men, ja. Ja, nei, jeg skal bare si at jeg pleier som regel å være flink og oppdatere listene med episoder jeg har vært med på. Med unntak av de siste nissene nå som jeg legger inn, så er det ingen episoder jeg har glemt å legge inn i den Spotify-lista mi. Og nå holder jeg på å legge inn siste episode nå, så nå er den totalt oppdatert, og nå har jeg vært med på 90,5 timer. Pluss den her da, som er 1,5, så da 92 timer med podcasting. Det er ganske sykt, det står på 100 timer. Ja. Det er mye podcastinering. Ja. Men da, vi må bare si tusen takk for at du har hørt på episode 250 av Radio Nordre Media. Ja. Det er ganske høyt nummer, fytti grisen. Nesten litt skummelt. Og ja, takk for at du hørte på, enten om du hørte på oss live på Twitch, eller i opptak på Spotify, YouTube, iTunes, Pornhub, hvor enn du liker å høre på podcast. Ta og sjekk ut linkene i beskrivelsen, spesielt discord.nordremedia.no. Og der kan du snakke med meg og Mathias og hunden din, så flott og andre godt, for du lever, du kan spille med oss, chatte med oss. Kanskje du kan finne en ny venn i introduksjonsrommet der du kan dele dine felles interesser. Eller kanskje du finner din, Trine, Målfrid, eller Elna, for den saks skyld, i datingrommet vårt. Ja, eller Karl eller Hen, hvis du, ja. Ja, Karl, Henne, Nils, eller kanskje du også vil lage din egen gruppe, hvor du og to andre menn har et dame på deling. Det er lov. Ja. Det er lov. Det er fullt lov, men jeg skal ikke nekta dere det. Nei. Så takk for at du hørte på, og da er det bare å si hjertelig. Farvel fra Radio Nordre. Media! Woohoo!